ud til det, når det ligesom er blevet dyppet i når du tager sukker på skeen her. Okay. Og så... Og så bare lige... Tror du ikke bare, man skal dyppe? Det var nærmest godt. Hvem har der på dokumentet? Det er normalt, hvor vi sukkerknaller også, men vi har ikke flere, så må vi gøre sådan her. Så, okay. Tjene, tjene, tjene. Hvad er der egentlig? Giv mig lige lidt mere af det her, Mikkel. Der er ikke nok i den her. Der er der faktisk ikke. Og det er vi nu. Det er kæmpegøj. Ja, det lurer jeg på. Hva driver vi med nå? Hva kan vi gjøre? Is it poison? Ja, det er det. Litt poison. Gud. Sjekk! Skal det bare brænde ud i sukkeret der? Okay. Så prøver jeg det ud i, og så med isen. Hvor er isen? Isen er der. Jeg skjønner ikke en dritt, men det er greit. Jeg skjønner mye. Hvor vann er der? Hvor er ambulansen den? Hva? Ambulansen? Ja, den holder og venter den her på vann. Ok, greit. Skjønner jeg. Det er ikke sist, det kan man drikke av sitt, ja. Nei. Vil du ha bilder av den her, eller? Ja, det filmer. Nydelig. Oh my god. Mens vi venter på at den skal brenne ferdig her, blålågen. Ja, du må legge ut noen videoer, altså. Den er for lang. Jo, du kan ta 38 minutter. Kan du? Ja, ja. Jeg har lagt hele videoen. Det er bare lenge det, ja. God. Skal du ikke? Ja, så vil du være rundt med. Så har jeg bare udvendt. Nu er det karamelliseret, så er det bare udvendt. Jeg ble redd, ja, nå. Er du redd? Jeg føler meg litt redd nå. Vi vil gjerne snakke om det. Henning er redd. Kan vi snakke om det? Mhm. Og nå, oi, den ene har plukket. Den ene er ferdig. Den har slått. Oi. Vi er i gang. Ja, bare pøsen oppi. Henning er i gang. Oi. Oi, bra. Det fireworks. Nå begynner å brenne her. Vi tenner på hele floss her nå. Da er den, så røy jeg bare ud. Så røy jeg det bare ud i, og så is og litt vann, ikke? Neste vann, neste. Ja. Jeg skal nok skynde mig lidt, du kan få noget at drikke. Ja, jeg trenger det. Sånn. Det her er kjempegøy, altså. Og så tar du iser på der. Og så to iser. Kommer du om? Si. Opp. Får du her, så er det en lille smule vann. Litt vann der, ja. Så kan du se mer, der skal mer vann. Det vet ikke om det skal vann. Værsgo! Værsgo da! Jeg tar litt mer, ja! Det er mer vann, ikke? Det er mer, ja, altså.